I Jesu navne. Ja. Matteus 13, 1,5. Matteus 13, 1,5. Jesus saith unto them, Have ye understood all these things? They say unto him, Yea, Lord. Yea, Lord. Da kallar han for Herra her. Matteus 13, 1,5 i gamle dansko. Og sagde til, Jesus sier til dem, Forstå de i dette alt sammen? De sier til ham, Ja, Herre. Luther. Upprunalig avbrøtt Luthers tøying fra 1545. Und Jesus sprach zu ihnen, Habt ihr das alles verstanden? Sie sprachen, Ja, Herr. Skrøter 1823. Jesus sier vi teir, Forstå tid alt, forstå tid hette alt samalt, tor søtte vi han, Ja, Herre. Jeg skal lava kvart år Guds. Jesus sier, himmel og jord skulle genge under, men årene tja mer skulle ikke genge under. Så han hever varvått deg. Han hever varvått deg. Gudbrandur, Thorlagsson fra 1544, første høyla uslenska biblian. Og Jesus sagde til þeirra, Havid þér alt þetta understaðið, þeir sögðu, Einn Herra. Det okkur gammalt, einn til altså jottande på en eller annan måte. Men de sier Herra. Ja, Herre. Hatt Guds år, og nu får jeg høyre perversjonen her. Og ikke til å si, men perversjonen her er jo det som her til kom ut av først. Dahl, Viktor, og nu her er Trøndheim. Hette er alt det samme. Viktor fyrst, her var tid fæta alt dette, tar søtt vi han, ja. Dahl, fæta av tid alt dette, eller fæta av tid dette alt, tar sier vi han, ja. Kallar du han ikke herre? Trøndheim, fæta tid alt dette, tar sværa av honom, ja. Nå det var det slett ikke. Det er ikke fæta nekka som helst. Til trygg var det som var enskun øyder scholarship only. Lærdommer øynans. Lett okkur få okkur onkra lærda menn, onkra arkeologar, søvefrøyngar, falkalusfrøyngar og ditten og datten. Om det er frelster eller ikke hver det og hver rødt, hver motivasjonen hver andir at han fyrir, nei, vi lyda alt opp i hendene av vysent, vitenskapet. Jeg lyder ikke av vysent. Jeg lyder ikke av vitenskap. Så slett ikke at han har Darwin. Det som overhøver kjennes vi Darwin og hever Darwin i seg, det kan skruppe av frem her. Jeg vil ikke høre et år fra deg. Så videre bibliotryggvande. Bibliotryggvande. Videre Bibelen øynans. Sola skriptura, og det skal være en reformationsbibel, resten kan fære til helvetes og i øynelåa. Alt Alexandrist, til helvetes vet du. I øynkamp. Tog til satans perversioner. Alt som det Satans perversioner. Guds år sier så av føreskun, og i føresku King James.
Guds fotla år. Jesus sier vi tar heva til et skilt av disse tingene. Tar sier vi han, ja, Herre. Måst du skille det øysene og sier ja, Herre. Amen. Så sier du, ja, men Bibelen hun ikke bare Guds bådskaper. Det hun ikke. Hun til øysene. Årene mynda en bådskap, årene bæra en bådskap. Men Bibelen årene tja gode. Og god møgnar kvørst og et år, som han sier. Det gjør han altså. Årtøkene 30. Vers 5. Kvørst år tja gode skurst. Han en skjøldur seg tøymon som setas ut alit av han. Legg ikkje tu at rett åren hansara at ikkje han uratta seg til og tu vil funnet noen lignare. Legg ikkje at rett, så skal det helst ikke tekka fra, og det gjerra vi ikkje. Vi leta det være akkurat som de Salmer 109-140. Tutt år sera skurst, tui elskar tun tænare te. Tutt år sera skurst, tui elskar tun tænare te. Salmor 12. 6-6. Årene tja herranon skur år, som silvor rønd i øynon braslovni av gjør, skurgaie skjeiferer. Tei fullkommen. Tu skalt være tei, å herre. Tu skalt varvøyda tei fra hesi att over. Her sier Dahl at tu skal varvøyda okkon. Han kan ikke si at du skal varvøyda årene. Du tar ikke varvøyda i her. Du kan ikke standa i her. Så du, andlig ting fylgjast et. Hetta kan bare standa i en bibel som årene så gode. Matteus 24:35. Himmel og jord skulle genge under, men årene tja mer skulle ikke genge under. Så hvordan skal dette tolkast? Ja, det skulle nok bli oppfyllt. Nei, genge under. Blå vekk, forsvinna. Det skulle ikke genge under, det var vårt. Det som han vilja finnes okkurna vita. Det har apostlene skriva, og til just hetta. Og til det som kom til okkara. Det textus receptus. Det ikke alexandrisker, gnostisker, perverterair tekster. Det det ikke. Jeg legger ikke i kvett, kvør i kvett. Du kan eta lorst. Du kan eta lorst. Kyrkje lorst, la babsa lorst, pinsa lorst. Mer lukka mykje. Et ut lorst. Edla vendar bort fra lorsten og et himmelsens brei. Edla brei himmens. Jeremia 23:36. Og ber i herran skuld til nevna øymøyra, ty a kvørsmans år skal vera bir i hans. Ty a tid hava spilt årene tja hinnom livande gode, tja herra herliana gode varun. Tid hava spilt årene, ikkje bådskapen, ikkje møyningina, men årene. Alt som du sier du vi åren. God møynar kvørst og et år, du kan ikke lese et år et rett, og ikke år tekka fra. Og øyne for vøyd tar han tøyer at ta det til at hvert stendur her, ikke som stendur her skal bli borstur, og det skal være så, jeg pleier gjøre så snart, det skal være så
Hammaren skal reka høttu hverja fyrir. Boing, boing. Ikke vi søyne av. Hva er hatt år her? Hva er hatt av? Nei, det skal være boing, boing. Det skal være rett. Dup, dup, dup. Jeg har det vel til anker stendre tøyer og en som taler. Det er slett ikke det som han sier. Og dod og engst så hører du det òsne. Det var rett. Det var rett. Og det kan være rett. Og det kan være så pura rett. Og det her det skal være. Det skal være pura rett. 100% rett. Og somme ting kunne tøyast år for år, men hatte en vending. Hatte sier vi så. Og det så at det ikke er pura år for år, så skal man løyte etter en vending som innehelder helst ødel årene, men såløsner sier vi sier, så at det bare ein liten måned, kanskje 8 år som er middelen her, eller 2 år bytte om, eller 8 eller annet. Hatta forstanda vi, såløsner ville vi sagt, og hikk, 6 ut av 6 årene er akkurat lyka. Eller 8 årene er akkurat lyka, men det er sintur. Du varst. Det er såløsner, man tøyer tar man hever samvisko. Tar man gjør det under gode. Så skal man vite hvor teksten er den rette først. Og det var det. Søyden av Korint 2, sier til aller sørst. Til jeg vet er ikke som mennesker som spytla Guds år. Vi løser her til Jeremia til det var spilt årene til Herren. Her sier Paulus, vi er ikke som mennesker som spytla Guds år. For we are not as many which corrupt the word of God. Men som av ærlig løyka, men som av gode, og i eksjøen Guds tala vid, og i Kristi. Amen.